fantastisk glede for meg å ønske dere velkommen til musikalsk festaften I Ibsenhuset. Mitt navn Helge Galdahl, jeg skal lose dere gjennom programmet her I kveld, som dere også skal ha fått utdelt I døra. Arrangører I kveld Skien Misjonskirke, sammen med organisasjonen Fremtid for alle. Det menighetens kor, Salig Blanding, som nå stiller seg opp bak her, som inviterer til fest, og de har for anledningen drahjelp av et fantastisk storband, som dere har nettopp hørt, IHS World Orchestra. Dere skal få høre små og store solister, og vi skal presentere de alle, men det gjør vi underveis. Når Bruce Springsteen har konserter, så holder han gjerne på I cirka 3 timer. Av respekt for han så legger vi oss litt under, men jeg vil at dere skal vite at gode 2,5 timer har dere foran dere. Men I den tiden så får dere fantastisk mye flott musikk og sang. Stor variasjon, og dere vil få en god pause hvor kiosken åpen og hvor det blir servering. Så len deg tilbake, nyt og opplev gleden I sangen og musikken. Jeg ønsker å legge kvelden kort I Herrens hender før vi går videre. Takk Herre at du har skapt musikken og sangen, og takk at du har skapt menneskers evne til å glede seg over det. Og nå ber vi om at du med oss her I dag, at du velsigner hver som har kommet for å høre, og hver sanger og musiker som gir av seg selv. Velsign det hele Herre, I ditt navn. Amen. Da går vi I gang. Kos dere. Thank you.
Det var Jørn Klem som solist. Den neste solisten presentert I programmet som gjestesolist. Men for oss I kirken hun ingen gjest, hun en av oss. Hun har vært musikkarbeider I mange år, og faktisk så var det hun som for flere år siden startet Salig Blanding. Mine damer og herrer, ta imot Hilde Nordland Gunnarsen.